Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Verktøyene du trenger for å bytte. Ikke gå glipp av våre nye interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Ble du interessert i produktet? Du finner alle linker i beskrivelsen. Hjelp oss å bli bedre. Legg igjen en kommentar.
för att du så igenom instruktionen vår. Hvis du likte denne, tryck på like-knappen och del med vännerna dina. Ha en fin dag. Följ oss på sociala medier. Vi är på Instagram, Facebook och Twitter. Alla länkarna är i beskrivningen.